Havånden. Vi har jo hatt tidligere sånn at vi har avsluttet sesongen med noen oppsummeringer og noen kål og noen greier, og så har det liksom ikke, jeg vet ikke, det frister ikke så mye den runden her. Så vi tok en lang ferie, og så tenker jeg at vi, det her blir en sånn liten sånn teaser-episode, som slipper liksom uka før første episode kommer. Ah. Sånn at vi slipper å måtte snakke om i liksom de 10 første episodene hva vi har gjort siden sist og sånn. Det er ikke så fett for de å høre, ikke sant? Ja. Så det har vært mye snakk om at vi, det kommer mer liveshow og sånn, og det gjør ja. Vi jo. Ja, det kommer liveshow. Og vi har jo selvfølgelig siden sist, altså... sist vi to snakket om dette, sjekket opp hvilken dato det er. Det har vi jo, og det er den datoen her. Det er den datoen her. Du som hører på og ikke ser og tenker, hæ, hvilken dato? Jeg hørte ikke noen dato. Så er det den datoen her. 19. oktober. Dritbra. Ja, nei, men det blir live show, og det blir jo i Sandefjord. Nei, det blir i Tønsberg. Ja, det var det jeg mener. Ja. Det, skal bare sjekke at det fortsetter. Faen og pro vi er. Det blir i Tønsberg, på Kaspari Art Space. Stemmer. Billetten er ute nå. Ja. Og du kan gå på isopodden.no. Der finner du billetter og litt mer info om sånt. Det blir 2 gjester, som alltid, og masse overraskelser. Nydelig. Og spennende greier. Det blir sikkert noen spørsmål på satellitt. Det blir sikkert noen footage fra jeg krasjer Mercedesen og sikkert noen gamle triks. Ja. Så det blir et geitehelvete. Gleder vi oss. Og siden sist, så det er jo, vi har hatt en lang og god sommerferie. Ja. Hva har du gjort siden sist? Siden lytterne hørte deg sist. Ja, og det er jo da i juni. Ja. Ikke fra når vi spilte inn den episoden som kom i juni, i mars. Jeg har vært på wrestling i London. Daven. Det var gøy. Det var et jævla show selvfølgelig, og ekte amerikansk wrestling på Wembley med 50 000 i publikum, og et jævla kjør selvfølgelig. Har jeg gjort noe spennende, tror jeg? Jeg har gjort jævla mye gøye småting, da, men... Det har ikke vært noe sånn helt sinnssykt. Jeg prøver å huske at det var... For det er jo litt tidsforskjell. Tidsforskjell når reiser tar fly til Island, så er det 9 timer tidsforskjell. Så ja, nei, det har vært mye spennende. Egentlig så holder jeg mest på preppet på hvordan neste år kommer til å bli. Og alt det kan jeg ikke snakke om uansett. Så det er, ting i lupen, i pipen. Knallbra. Ja. Siden sist, så jeg har kjøpt... Hva har du gjort siden sist, Roy? Jeg har kjøpt meg motorsykkel, ja, så jeg har kjørt litt motorsykkel og sånn. Ja. Og selvfølgelig, for å feire at jeg har kjøpt en ny motorsykkel, så tok jeg 2 prikker og noen bot også, bare for å feire litt. Det hører med. Utover... Kan ikke dere vipse Roy en 50-lapp da? Vi hjelper litt med den jævla bota, stakkars. Vi har jo kjørt motorsykkel sammen nå, vi har vært over til stryen på... Over snøen der, det var kaldt det. Ja, nydelig. Det var gøy. Det var gøy med litt tur. Ja da. Og så er det jo masse, altså sommer er jo sånn høytid med musikk og sånn, så det har vært mye konsertgreier med både Svarte Petter og Pats. Heter han Petter på ekte? Nei da. Svarte Petter og Pats og Big Daddy Karsten har jeg spilt litt med det siste. Ja, ja. Det, 3 jævla legender det. 3 skikkelige legender. Så det har vært moro. I sesongen som kommer nå, det er jo 7. sesong. Ja. Det er helt sykt. Vi er snart oppe i Hotel Cæsar lengder. Ja, det blir det nærmeste. Ja. Men hva kan man forvente? Hva blir liksom, er det noe, hva er nytt, hva er gammelt, og hva gjør at man kommer til å subscribe i og med at man ikke har gjort det før allerede? Nå er masse er nytt. Faktisk på ekte, så er jo litt sånn... Jeg føler formatet er det samme. Jeg er dårlig på data. Roy er også på lyd og bilde. Det er de samme folka. Men jeg tror kanskje vi prøver å holde litt høyere tempo. Det kommer nok ikke til å bli 2,5 timers episoder. Det kommer til å være kjapt på. Jeg har spørsmål på ekte faktisk, på lappene denne gangen. Vi kommer til å ha mer satellitter. Vi kommer til å ha mer 5 kjapp
oppe og dilemma og liksom alt sånn der piss som vi har hatt noen ganger før. Vi har noen nye ting som, vent og se, noen jævla det frekke greier. Min personlige favoritt er Freaky Friday, det kommer til å få vite hva det er for noe senere, fordi jeg må forklare alle gjestene det i hver episode. Vi har noen Pokémon-kort greier som jeg har prøvd, og det funker jævlig dårlig, det kan jeg si med en gang. Det kommer ikke til å funke, og det kommer jeg til å gjøre i hvert fall 3 episoder for mye. Så det er bare å grue seg til. Så det blir liksom, det blir mer ting, mer raskere, gøyere på en måte. Det kommer til å være de ekte historiene og alt det der også, men det kommer til å være et litt mer sånn profesjonelt tempo, føler jeg. Nå skrøyte jeg det, kanskje ikke helt profesjonelt, men det er noe som man har lyst til å, du har lyst til å være med på veien. Jeg har følt før, og det har jeg sagt før også, at ofte så føler jeg at jeg bruker liksom litt tid på å bli varm med gjestene og sånn, så jeg synes nesten episodene begynner å bli best hvis du bare hopper over første halvtimen, så er da er liksom alt i gang, mens nå føler jeg at vi er liksom i gang raskere. Ja. Nå er det liksom kjør, nå er det i gang. Så det blir som vanlig et helvete type geit. Det blir et gjete, helsike. Så jeg bare gleder seg. Det er en legendetung liste for sesongen. Det er jo som vanlig, så er det selvfølgelig rappere, det er komikere, det er kunstnere. Det er, altså, det er spennende vesener fra A til Å. Og så er det litt, jeg føler at vi må prøve å holde den liksom gangen som vi har i det, hvor at vi har noen folk som er litt etablerte, noen som er liksom litt på vei inn. Jeg har lyst til at vi kan fortsatt være sånn der, den første podcasten som hadde de folka, og så gjør de det kjempebra etterpå, så kan vi være sånn, ei, alle digger Gucci-gaute nå, men husk på at jeg er først, ikke sant? Jeg har fortsatt lyst til å være den der tingen, at vi liksom catcher ting litt tidlig. Samtidig som det blir mange gjester dere vet hvem er, så kommer det til å bli mange gjester som dere ikke vet hvem er. Og det er akkurat sånn jeg liker å ha det på en måte. Helt perfekt. Så det blir veldig spennende. Nå, jeg og Roy, vi har allerede spilt inn litt episoder, så vi vet jo at det her blir bra. Og derfor så tør vi å si med chest at det her er mest sannsynlig beste sesongen til nå. Dritbra sagt. Og hvis du sitter og sitter i stolen og tenker at dette gleder jeg meg til å både se og høre umiddelbart, så det er ikke mange måneder til det kommer ut. Nei, det er ikke det. Neste uke så er neste vi på. Neste uke? Ja, og hvis du lurer på hva du skal gjøre i mellomtida, så kan du kjøpe deg noe stilig merch på konkreten.no for eksempel. Der finnes det masse nydelig. Ja, ellers kan du ta en tur til Lucky Barber og barbere deg litt. Det kan du gjøre. Det går an. Ellers så kan du stikke opp i Raskes gate 2 på Grønløkken, kjøpe deg en liten rolig rimfrost t-skjorta, eller noen frekke solbriller. Jeg har sett de der piggete gjennomsiktige. Ja, de er kule, altså. Helvete, jeg har sløst på sånne, ja. Så da vet du hva du skal gjøre, og så ses vi akkurat der du ser eller hører oss nå om en uke. Vi ses på internett om en uke. Ha det! Ha det!